Da er det episode 4, ekstremvær, og vi skal snakke om et par sære tilfeller. Det er tornado og det er fallvinde. Vi begynner med tornado. Og her er et av de mest hysteriske værfenomenene på planeten. Det er Vi har ingen vindsystemer som får opp større fart. Heldigvis så er tornadoer relativt lokal, men problemet med tornadoer det er at de er innmari uforutsigbare. Og de er selvfølgelig fryktelig kraftige, masse energi. Og de kan ødelegge, de knuser alt. Og den uforutsigbarheten her er selvfølgelig vanskelig, og det gjør altså at dette blir ekstremvær, enten en vil eller ikke, fordi at det er fryktelig vanskelig å forebygge noen ting og noen ting. Hvordan i all verden skal du forebygge når det kommer sånne troll som her, altså? Heldigvis så er de relativt kortlivet og utbredt noen få plasser i verden. Ikke fordi vi har tornado overalt, men det er først enkelte plasser at de utgjør et problem. Og jeg synes det av og til er nyttig å tenke på det gamle norske navnet med en tornado som er skypumpe. Altså det er noe som pumper ting opp i skyene. For tornadoene kan jo være med å gi en del forklaringer på en del sånne rare ting som har ramlet ned. What goes up must come down, altså. Så, og den pumpa er ganske kraftig, så det kan pumpes opp mye rart, og det som pumpes opp, det ramler ned til slutt. Men vi kan se litt på hvordan vi danner en sånn tornado først. Vi må ha to ting. For det første så må vi ha den der rotoren der, og den skyldes at du har noen vinder litt opp i atmosfæren, så går det inn den. Og så på bakken så har du noen svake vinder som gjerne går motsatt vei, som gjør at du da får et skikt i atmosfæren her, kanskje en kilometer av i bakken, at lufta, altså den der turbulensen på en av der motgående vindretning, eller de kolliderende vindretningene akkurat i det grenseskiktet, så vil du også få en sånn rotor. Den står og snurrer. Så, det er det ene. Så vi må ha en sånn snurr. Og det neste vi må ha, det er at vi må bygge opp en byggesky. Og byggeskyen må treffe under en sånn snurr. Og da vet du, da en byggesky, da kanskje få annen farge her. Da jeg tegner bakken her, og så varmer jeg opp den bakken, sånn at lufta begynner å stige her. Og da vet vi at den dampen i lufta, når du kommer oppover, så avtar trykket, fordi at du kommer høyere opp, og da ramler temperaturen, og da kondenserer vanndampen, men den ramler ikke rett ned, fordi at her kommer det jo luftstrøm opp, og da får du altså bygd opp en sånn diger byggesky full av vatten, og det vattnet kan etter hvert kom ned igjen altså, som en nedbør. Og det er den byggeskyen, og det er den vi ser har bygget seg opp her. Så når et sånt bygger seg opp under en sånn trommel, under en sånn rotor, så kan den faktisk da løfte den der, tenk oss den rotoren inni her nå, så det blir den, så den løfter opp den. Og den kan faktisk bli løftet sånn at den bikker ned, og her ikke de helt, har ikke de helt klart for seg. De jobbes intens med liksom, både forutsigbarheten og mekanismen og dynamikken i en sånn tornado. Men det som skjer da, det er at denne rotoren der blir vippet på høykant, sånn at
den slår ned på bakken, og det det som en sånn touchdown, altså det da der tornadoen, for det kalles ikke en tornado før at det der halen her går ned på bakken. Og det liksom det jeg prøvde å tegne, eller det som de tegningene her viser da, det der, den rotoren altså som det sentrale, så vi må ha rotasjon, og så må vi ha byggesky. Og så skjer det noe merkelig da, det at sånn skjer det sånn typiske, sånn, du kaller det seg superskjellet, den kan bli ganske flott. Så vil altså den hele den løftekraften under denne supercella, kan, og ikke spør meg hvorfor, det så blir samlet på ett eneste punkt. Altså det her er egentlig restene etter den rotoren som er som har vært løftet opp, som bakhalen slo ned på, så får du altså konsentrert løftet akkurat her. Og det er det som gjør at jeg synes det navnet skypumpe er så innmari bra. For det som kommer akkurat i skuddlinja for den der halen der, det blir altså bare løftet rett opp. Og her løfter du kyr, du løfter biler, altså du løfter alt mulig rart. Og alle historiene hvor det har stått om at det regner froska og padda og sånt, så er det sannsynligvis en tornado som har løftet det opp, og så har det ramlet ned rundt etterpå. Og det finnes mange fine videoer hvor det skjer, altså sånne amerikanske pick-up-biler på 2,5 tonn som flagrer rundt som karamellpapir oppi skyer, altså for dem da deiser bakken igjen, så er det beste å holde seg unna. Og typisk nok, de er uforutsigbare, her har vi et boligområde, og da ser vi jo da at her har tornadoen svepende på, så har den akkurat slått ned, her er husene hel, under den gule pila mi, her er husene hel, her er den ødelagt, og hele det her området her er helt ramponert, det som står rett utenfor, har berget helt fint. Og her slapp den taket, og halen var ikke lenger ned på bakken, og da står husene helt og fine igjen. Sånn at de kan altså, da gå ned og ta halve nabolaget. Og hvis det da skjer liksom, inni området hvor den har slått ned, så er det det helt fullstendig knust. Og de klassifiserer jo seg selvfølgelig, ja. Det, og etter ødeleggelser. Og da er det jo liksom artig å se litt på navnet, av navnebruken oppe her, den er jo litt heftig. Men vi ser jo på beskrivelsene, altså at når vi kommer opp i det verste, så er store trehus løftes og transporteres en betydelig avstand, for de slås i stykker. Biler flyr 100 meter. Så dette her er heftige saker. Og bestandig så er det jo spørsmålet hvor. Og du kan få dem overalt, men det området i verden som er mest plaget er Midtvesten. Og her omtales det være ofte som er Tornado Alley, altså. Det er det feltet her som virkelig får det. Der har det altså mye av det der, det kommer noe vinda nordfra litt opp i høgda, så du får de rotorene som gjør at dere blir farlige også. Men ikke for det. Vi har dem i Norge, de blir aldri så kraftige som i Midtvesten. Men her er bildet satt inn på Rongstranda og tok bildet. Her er 4. august, altså det er den tiden på året hvor sjøen er omtrent det varmest. Og da så jeg langt ut der, så der er kanskje 7-8 kilometer ut i Skagerrak, så ser altså det her tornadoen her som slår ned på vassflata. Og ja, jeg vet ikke hvis jeg skal anslå, ser det fontena som spruter opp her. Derifra og opp dit, så er det helt sikkert 50 meter, altså. Så å komme en liten båt inn i her, det kan være litt heftig.
Så skal vi ta med et enda særere tilfelle, og det som kalles for fallvinder. Og de er ofte knyttet opp til lokal topografi. For, og det skjer på denne her, ofte så har de sånne egne navn. På Sunndalsøra så har de et fenomen som kalles nebbvind. Da kommer det fra et eller annet fjell som har det, heter noe med nebb. Og den kan bli innmari kraftig. Og jeg plukket opp noe fra 2005. Det kunne at det var noe med den der, det vandrede lavtrykket Inga. Det var noen bieffekter av det. Men ja, det blir jo ødelagt da. Takplater og bygninger får kjørt seg. Og ting blir kastet i lufta, og ja, en del skader. Og så merker jeg meg liksom, i den nebbingen på Sunndalsøra i 1978, så sto det bare omtrent at sto to skoleklasser var tratt opp i lufta. Det var sikkert en kjempefin dag på ekskursjon, tenker jeg. Men så skjer det altså fallving, da trekker jeg meg fram da, at jo, det er i forbindelse med noen sånne lokale forhold, og de kaller det ofte fjellbølger, så det er så at den lokale topografien blir innmari viktig. Så her er det noe som er for meteorologer nesten håpløst å melde, men det vi ser da, hvis du tar nå den saken her på Oppdal, så har de noe som heter for Våttåhøgvind. Våttåhøgen er en liten fjelltopp rett for Oppdal sentrum i den grad, en snakk om sentrum da, den er fjellbygd. En fin plass for så vidt. Der på bestemte vindretninger så kan de plutselig få et vindgufs fra Våttåhøgen som da kan blåse taket av hus. Og det er nesten som en sånn tornado-presisjon, for det er, altså, ene huset blir helt ødelagt, og det andre huset som står 40 meter bortenfor, det berger helt fint. Så det var et par sære tilfeller, altså tornado og fallvinder. Da skal vi runde av nå, og så skal vi være klart for neste episode.